Hva er indirekte tale? Det er en del av dere som har spurt meg om det. Så her er videoen som forklarer indirekte tale. Indirekte tale handler om at vi forteller hva andre har sagt, eller hva andre har spurt om. Sånn at det er ikke mine ord, men jeg forteller hva andre sa. Ok? Indirekte, det er da ikke direkte. Det er rundt. Og tale betyr det vi sier. Så... Indirekte tale betyr å si det andre sier eller har sagt. Ok? Så jeg forteller liksom om andre folk, da. Ikke meg selv. Eksempler. Carense sa at du skulle se denne videoen. Ok? Kanskje jeg har snakket med en dame, og så har mannen hennes norskkurs, og så sier jeg 'Ja, du, mannen din må se denne videoen'. Og så går dama hjem. Jeg er ikke der. Men hun forteller til mannen sin. Karence sa at du skulle se denne videoen. Så da forteller hun hva jeg sa. Han sier at dere må høre etter. Man kan også bruke indirekte tale selv om noen er der. Kanskje det er en lærer som sier 'Hei, hør etter!' Og så går det noen minutter, og elevene hører ikke. Det er jo en ganske vanlig situasjon, dessverre. Og da kanskje assistenten sier Hallo! Han sier at dere må høre etter. Da gjentar assistenten det læreren sa, først. Vi kan også uh, referere til spørsmål. Læreren spurte om elevene ville jobbe sammen. Ikke sant? Da forteller jeg om hva læreren spurte om. Det var ikke jeg som spurte, men det var læreren. Monica sa at barna ikke måtte spise sukker. Kanskje det var en lærer som heter Monica, som sa til barna at dere må ikke spise sukker. Og så forteller en av elevene hjemme ja, Monica sa at barna, eller vi barna ikke måtte spise sukker. Da forteller man hva en annen person har sagt. Og Så kan vi jo få for at vi har et spørsmål kommer du i kveld? Og da, Hvis det er en dame som spurte om det, så kan man si hun spurte om jeg kommer i kveld. Ikke sant? Jeg forteller til noen andre Ja, hun spurte om jeg kommer i kveld. Og jeg svarte ja, jeg kommer i kveld. Eller Hva heter du? Han spurte hva jeg heter. Ikke sant? Da forteller jeg eh, til noen andre. Jeg kan også si han spurte hva jeg het. Hvis han da ikke er til stede, eller hvis det er eh, i går, eller noe sånt. ikke sant? Så vi må tenke litt på om vi skal bruke preteritum eller presens i forhold til om det er nå, eller om det var før. Om den personen er der, eller om den personen har gått. Ikke sant? Hvis den personen har gått, så bruker vi jo da preteritum. Hvis den personen fortsatt står der, og vi bare gjentar, så bruker vi ofte presens. Erna Solberg, ok. Erna Solberg er på TV, og hun sier vi må skape arbeidsplasser. Hvis jeg da etterpå skal fortelle noen hva Erna Solberg sa, så gjør jeg sånn Erna Solberg sier at vi må skape arbeidsplasser. Eller så kan jeg også si Erna Solberg sa at vi må skape arbeidsplasser. Hvis jeg bruker sier, så er det liksom nesten akkurat nå at jeg hørte dette her. Ikke sant? Kanskje vi sitter og hører på radioen, og noen sier Hva var det Erna Solberg snakket om nå? Nei. Erna Solberg sier at vi må skape arbeidsplasser. Hvis jeg da kommer neste dag på jobb, så vil jeg bruke SA. Erna Solberg sa at vi må skape arbeidsplasser. Ok, her er noen spørsmål. Nå skal du lage om disse til indirekte tale. Og da må du bestemme selv om det er en mann eller en dame, eller om du vil bruke et navn i forhold til hvem som spør. Det vet ikke jeg, det kan du finne ut av. Kan du kjøpe salt? Har du 100 kroner? Hvor var du i går? Og skal du gå nå? Så hvis du skal gjøre om dette her til indirekte tale, så må du liksom si Hun sa at han spurte om, ikke sant? Så mine eksempler som svar Jeg tror det blir mange forskjellige svar her. Første. Kan du kjøpe salt? Uh, hun spurte om du uh, kan kjøpe salt, eller kunne kjøpe salt. Har du 100 kroner? Han spurte om du hadde 100 kroner. Eller om du har 100 kroner. Pass på verbet. Er det lenge siden? Bruker du preteritum? Er det nå? Bruker du presens? Hvor var du i går? Hun spurte om hvor du var i går. Og siste. Skal du gå nå? Han spør om jeg skal gå nå. Fordi de er jo nå, ikke sant? Ja. Så det du må passe på her med indirekte tale, du må tenke litt på verbet, om du skal bruke preteritum eller presens. Og ellers så må du da si hvem som har sagt det. Om det er hun eller han eller Carense eller Erna Solberg, så må du referere til den personen det gjelder. OK? Så Carense sa at alle må jobbe med norsk. Yes, gjør det.